Før denne videoen starter, så vil jeg spørre dere. Hva har dere lyst på? En ny Fortnite-musikkvideo, eller om vi skal lage en video om det nye våpenet? Skriv gjerne i kommentarfeltet. Oh my god, what a triple sicka poppa. What the heck? Åh. Hei og kom til Daniel, Simen, og i dag skal vi på kjøpesenteret som er i nærområdet hvor vi bor. Ja, fordi vi skal kjøpe nytt vloggekamera. Akkurat nå bruker vi telefonen. Ja. Ja. Så, da ses vi. Ja. Baken med det nye kamera. Oi, shit. Yay! Her er kamera. Sånn ser det ut. 4K-greier. Nå skal vi åpne det. Vil du ha æren å ta den opp? Nei, da må du slippe. Sånn ja, tar du opp den. Bruksanvisninger. Og her, folkens. Er det selveste kamera. Vi setter den til side nå. Så gjør vi sånn her. Se nå, nå tar vi den ut her fra den først. Vi tar bobleplass. Første ting du må gjøre er å sprenge og gjøre ferdig den først. Neida. Her ser dere litt av kamera. Det er sort. Oi, oi, oi. Det er Panasonic Lumix kamera. Se på det her da. Det var fint. Det som er med det kameraet her, er at du kan snu skjermen sånn. Se da. Ikke det dritkult? Da bare holder vi sånn. Grunnen til at vi kjøpte det kameraet her, i stedet for det andre svære kameraet, er fordi det er mye lettere å holde det kameraet der da. Ja. Det er så mye enklere. Vi har ikke satt i batterien da. Det må vi gjøre. Hvordan ser det ut? Vis det fram. Sånn ser det ut da. Ja. Inni en pakning. Det står kinesisk hvertfall. Utanfor. Ja. Nå skal vi se hvordan det ser ut innenfor også. Her er batteriet. Da gjør man bare sånn her. Putter du det inn her. Og så her er laderen da. Ja. Det du gjør, putter du den sånn. Da kan du se. Kvaliteten, den er ganske bra. No memory card. Ah. Dansk, svensk, men ikke norsk. Når du zoomer inn den, så er det bra kvalitet. Ja, hvor lenge du zoomer inn. Dette, folkens, var et veldig kult kamera. Ja, det var ganske lett å holde opp. Ja, det var 4K. Så det vi kommer til å gjøre nå på vloggene fremover nå, er at vi gjør sånn her. Hei, hjertelig velkommen til Dans Simen, og i dag er det en ny vlogg. Ja. Det er det vi kommer til å bruke det kameraet her til. Å dra på fotballkamper, gullsmutten, masse forskjellige kule ting da. Så, ja. Vær så god, Daniel. Tusen takk. Nå skal vi ikke ta bilder. Nå kommer Daniel faktisk også til å klare å kunne filme så mye da. Like mye som meg på en måte. For det var litt vanskelig å holde det kamera, svære kamera på en måte da. Så nå har vi et kamera som er litt enklere å holde for meg og Daniel. Her, folkens, har vi laderen. Den må vi plugge i, for den er viktig å ha. For vi må nesten lade kameraet nå i starten. Da er det bare å trykke den lader her. Nå setter jeg i kamera, så lader kamera. Veldig kjekt kamera, altså. Ja. Og det er veldig bra kvalitet. Til å være så billig som det var da. Det kostet 3599. Veldig fornøyd med det.
Vi har fått et brev fra som heter Tobias. Ja. Så vi tenkte å åpne det. Vi var veldig forsiktige. Må ikke ødelegge brevet. Det var veldig fint og koselig. Her er det. Faktisk et brev, ja. Dere kule, håper du får en fin påske. Hilsen Tobias. Det er i hvert fall noe av det som står nederst. Da. Det er veldig, veldig hyggelig å få sånne brev. Ja. Her står det. Jeg heter Tobias og er 11 år. Kommer fra Bergen. Det er faktisk der Preben fra Prebsedenis kommer fra. Mm. Han skriver at han elsker kanalen vår, og at han har sett alle videoene våre. Det er koselig det. Mm. Det er ikke, jeg tror det er over 600 videoer, det er ganske mange. Dere får meg til å le og bli glad, og dere er også veldig positive. Håper det blir mange flere videoer, og det skal vi love deg at det blir det. Så tusen hjertelig takk for det brevet, Tobias. Veldig koselig. Det er veldig hyggelig at dere sender brev, så gjerne send mer brev, altså. Det er veldig hyggelig. Vi kommer selvfølgelig til å åpne alle på video. Så ja, håper dere likte dagens video der vi viste frem det nye kamera som vi kommer til å bruke på våre videoer fremover, da. Ja. Så gjerne del videoen med vennene dine. Gi den en like, kommenter. Har dere ikke abonnert på denne siden fra før, så må dere gjerne gjøre det nå og bli en del av daserne. Så ha det bra! Ha det! Ha det.